Dette er del 2 i en serie digitale fortellinger om kvinner for Ryfylke i anledning stemmerettsjubileet 2013. Denne gangen skal vi få høre om Karen Kvalvåg fra Strand, som er leder for kvinneforeningen til Kvalvåg Kina Misjonslag fra 1946. Misjonslaget ble dannet i 1913, og kvinnene som ble med det første året, opprettet denne kvinneforeningen. Med formannsjobben til Karen kom ansvaret for basaren som ble holdt hvert år på skolehuset i Kvalvåg. Vi vet ikke hva tid den første Kvalvåg-basaren ble holdt, men det ble i hvert fall en årlig tradisjon som trakk til seg folk fra Kvalvåg og bygdene rundt. Basaren var det store som ingen ville gå glipp av. Kvalvåg-basaren var spesielt kjent for det flotte håndarbeidet som kvinneforeningen laget. Kvinnene fordelte arbeidet mellom seg og sydde, hekla, broderte, strikka og vevde hele året fram til basaren. Karen var den som lagde flest gevinster. Hun lagde kjøkkengardiner, strikka og broderte. Det var putetrekk med rusjekant på endene og innfelt heklabord. Disse var veldig populære, siden sengetøy var en mangelvare de første årene etter krigen. Det var Karen som tok imot alle arbeidet og pakket det i store korger. Dagen før basaren tok Karen og niesen hennes alt håndarbeid i en robot, så rodde de fra sletta rundt Kvalvågneset og la til nærme skolehuset. Det var lettere å ro gevinstene i land enn å bære alt på ryggen hele veien. Etter at de hadde båret arbeidet opp, plasserte Karen gevinstene i 7 grupper og hang alle gevinstene med klesklyper festet på snorer langs veggene. Når alt var klar, satte Karen seg fornøyd ned og sa: «Nå kan mannfolk overta.» Karen var en myndig misjonskvinne som passet godt til å være formann. Hun var nøye med håndarbeidet, det måtte være skikkelig, like fint på vrangen som på retten. Hun hadde alltid basaren i tankene. Når hun var på et stormøte på Jørpeland, oppfordret Tormod Vågen øka innsats for misjonsarbeidet, og da brøt hun ut: «I år må det bli mye spøt til basaren.» Uten arbeidet til kvinneforeningen hadde det ikke blitt noe basar. At dette var en viktig del av Kvalvåg Kina Misjonslags drift, er det ikke tvil om. Lederen for Norsk Lytters Kina Misjonsforbund, senere Norsk Lytters Misjonssamband, skrev dette om Kvalvåg Kina Misjonslag: «Her er vel knapt ingen krets med så lite folk som har samlet så mange penger til Kina Misjonen som i Kvalvåg krets i hele fylket og knapt hele Norges land.» Selv om det var kvinneforeningen som hadde hatt basaren i alle år, var det ikke lederen deres som fikk heder og ære når Kina-misjonen listet opp hvem som har gitt deg penger. I vekeavisen deres var det den mannlige lederen for Kvalvåg Kina-misjonslag som ble nevnt med navn. Det var mennene som skulle ta seg av de mest offentlige oppgavene. Og Karen sa det jo også selv. Etter at hun og de andre kvinnene hadde spøtet og bedert i et år, og ordnet i stand til basaren, kunne mannfolk overta. Karen var som sagt formann fra 1946, men etter 12 år og i en alder av 73 slutta hun. Når hun slutta, sa Karl Dreggevik dette om Karen: «En må si at foreningsarbeidet lå trygt og godt i hennes hånd, og mye har hun i disse årene fått gjort for misjonen. Misjonslaget vil med dette si henne takk for godt arbeid.»